Halve teamet har jo sett og hørt ting. Altså, jeg har sett en mann som ikke der. Plutselig ser vi en mann som går forbi en søyle, og så forsvinner. Jeg har hørt små barn springe og le når jeg sitter der alene på kveldene. Den var spot on, den var spot on. Det jeg tenker at vi kanskje bare skal spasere litt rundt. Bare for å se om vi fanger opp noen stemmer mens vi går. Jenny! To me, you're not roses, and I don't need your songs. Just be my escape and help me break these walls. No, won't you let me break these walls? Reflections projecting my flaws. They're floating back and making me cold. Those who don't try never know. Won't you let me break these walls? Reflections projecting my flaws. They're floating back and making me grow. Those who don't try never know. Won't you let me break these walls? Reflections projecting my flaws. Those who don't try never know. Fram til nå så synes jeg produksjonen har vært veldig godt gjennomført. Jeg kan jo bare håpe at det blir like bra på de siste oppdragene nå. Men jeg spent på om alle klarer å komme gjennom alle episodene helskinnet. I motsetning til lokasjon 1, 2 og 3, så visste jeg faktisk om lokasjon nummer 4, altså Devold-fabrikken. Det var vel en plass vi fant ut at vi ville undersøke omtrent før vi fant ut at vi skulle lage en serie ut av det. Det eneste jeg gjorde, jeg googlet Devold-fabrikken, og så så jeg det første bildet som poppet opp på Google. Ok, det dit vi skal. Men jeg dabba jo ikke inn i noen ting, for jeg synes det er mer spennende å få oppleve ting enn å vite alt på forhånd. Jeg håper det er faktisk noen heftige historier der. At det liksom, å her skjer det sånn, og der er den! God damn! Hvem? Devold-fabrikken! Oi! Se rett frem. Wow! Svært. Holy crap! Å fy flate, det er mange bygg. Jeg synes det var veldig deilig å vite hvor vi skulle. Her kommer kontrollfabrikken inn igjen. Vi visste hvor vi skulle overnatte, men vi visste jo ingenting sånn generelt om bygningen. Jeg har ikke googlet det eller noen ting på forhånd. Så jeg fikk jo sjokk når jeg så hvor stort
området faktisk var. Det som litt spesielt her at før vi I det hele tatt hadde møtt de som skulle ta oss med på omvisning og fortelle oss om Devold, så gikk jeg og Jenny opp I museet her. Og du kan jo fortelle selv hva du opplevde. Ja, vi var jo da helt borte I andre enden. Da var liksom på vei tilbake igjen for å gå ned. Og så det sånne søyler som dere ser her da. Og så jeg en mann som sto med ryggen til, med litt sånn brunt hår, krøller baki her og svart genser på seg. Tenkte, ok, det andre folk her. I det runde søylen, så var han bort vekk. Prøvde å søke opp bilder av folk som har jobbet her, og har tilknytning til stedet, men da det jo bare forside, så det vanskelig å si hvem jeg eventuelt har sett da. Vi driver med vårt, setter opp lys, setter om stoler, gjør klart til historieopplesning. Og så plutselig kommer det et forferdelig drønn over oss. Og alle bare fryser til og stopper opp og ser med en gang på det fra det området hvor det svære smellet kom fra. Vi ble jo litt satt ut, for det hadde ikke startet etterforskningen engang. Så tenkte jeg, ok, det sånn det skal starte her? Det dette som liksom starten på oppdrag 4? Velkommen til Langevåg. Nå vi rett utenfor Ålesund. Vi har vel vært ganske bereist på Vestlandet I løpet av den turen her, og vært en gang på Østlandet. Men nå vi da altså på et kjøpesenter. Yay! Yay! Kanskje ikke det man skulle forvente å etterforske etter stengetid, men Jens, du skal få æren av å forklare hvorfor vi her. Takker. Da vi altså på Devold-fabrikken. Fra 1853 til 1988. Tekstilfabrikken O.A. Devold ble startet opp I 1853 av Ole Andreas Devold, en visjonær gründer som vokste opp sammen med sine 12 søsken og en mor og en far I tekstilbransjen. Han fikk grundig opplæring av faren I tekstilverkstedet som Nils og Margrethe Devold startet I Ålesund I 1818. Som 20-åring reiste Ole Andreas til Tyskland for å gå I lære hos tyske tekstilmestere. Etter endt lære, imponert over hvor langt tekstilproduksjonen hadde kommet, reiste han hjem til Ålesund, viljesterk og målbevisst, med en strikkemaskin og 4 håndvevstoler. Ikke lenge etter var han I gang med produksjon av luer, votter, undertøy og arbeidsklær. Slik ble 1853 årstallet for oppstarten av Devold-fabrikken. Fabrikken I Ålesund gikk godt på 1860-tallet, men dampmaskinen som drev spinneriet ble etter hvert for liten, og Ole Andreas begynte å se seg rundt etter vannkraft. I 1868 flyttet han derfor produksjonen til Langevåg. Her bygde han ikke bare Devold-fabrikken, men også en av landets første kraftstasjoner for elektrisk strøm. Den suksessfulle etableringen av Devold-fabrikken bidro til at folk som sannsynligvis ville emigrert til Amerika under siste halvdel av 1800-tallet, valgte å bli boende på Sunnmøre. I 1855 var det faktisk bare 5 innbyggere I Langevåg. Ole Andreas var haugianer.
Haugianerne var både et kristent trofellesskap og et arbeidsfellesskap, hvor medlemmene støttet hverandre både religiøst og økonomisk. Han var opptatt av samfunnsansvar, så i tillegg til å skape arbeidsplasser på fabrikken, fikk han satt opp arbeidsboliger og etablert sykehus, kirke, barnehage, landhandel, forsamlingslokale og bedehus. En liten industriby vokste frem med både et rikt kultur- og musikkliv og eget idrettslag. Devold-fabrikken hadde til og med egen brannstasjon, snekkerverksted og mekanisk verksted for smie, sveiseverksted og lager for verktøy. Bønder fra andre steder på Sunnmøre engasjerte seg stort og byttet gjerne ull i ferdige klær. Utover 1870-årene produserte Devold et mangfold av tekstiler av ull innen veving og strikking. Hele tiden ble nye plagg utviklet og tilpasset markedets ønsker og behov. Ole Andreas var kunnskapsrik og skjønte fort at kvalitet kombinert med nytenking var avgjørende for at bedriften skulle lykkes. Hans innovative drivkraft førte også til at Devold-fabrikken fikk det første elektriske lyset på Sunnmøre. Bare noen år etter at Edison fant opp lyspæra, ble det i 1883 montert 125 lyspærer i veverisalen. Fabrikklokalene hadde mørke vegger og små vinduer. Det var derfor et stort skritt å bytte ut oljelampene med elektrisk lys. Det samme året fikk fabrikken også telefon. Etter en messe i Amerika ble det kjøpt med 2 telefonapparater hjem til Norge. En telefonledning på mellom 3 og 4 mil ble lagt rundt hele Borgundfjorden for å holde kontakten mellom administrasjonen i Ålesund og produksjonen i Langevåg. Slik sparte arbeiderne seg mange båtturer, og produksjonen ble effektivisert. Med sin kone, Andrea Landmark, ble også Ole Andreas far til hele 9 barn. Sønnene Olaf, Robert og Gustav tok over fabrikkdriften på begynnelsen av 1880-tallet, og navnet ble endret til O.A. Devolds sønner. På denne tiden hadde fabrikken 200 ansatte. Ole Andreas Devold døde kort tid etter i 1892. I løpet av fabrikkens leveår har det jobbet opp til 770 ansatte på det meste, hvor ledelsen har bestått av generasjoner fra Devold-familien. Fabrikken har vært preget av flere storbranner, blant annet under bybrannen i Ålesund i 1904 og i 1950, men begge gangene ble de bygget opp igjen. Varene var ettertraktet, men spesielt i 1940- og 50-årene skjøt virksomheten ny fart. Dette skulle være de siste årene før familiebedriften i 1961 ble splittet, og Devold-familien ikke lenger sto som styreformann eller var en del av det daglige ledelsen. Driften skulle vare noen år til med gjentatte reorganiseringer i virksomheten, men våren 1988 tok det hele slutt og fabrikken ble nedlagt. Og så kommer vi til paranormale hendelser. Jeg heter Tuva, og jeg jobber på Svins Ålesund. Jeg opplevde oppe på lageret i andre etasje i bygget. Der jeg har hørt små barn springe og le når jeg sitter der alene på kveldene. Og du hører jo ingenting fra under etasjen der det er senter. For oppe på lageret der er det bare masse boder, og jeg er egentlig ganske åpent og oversiktlig, bare at jeg satt rundt dette hjørnet da. Så jeg tok jo meg en runde og så litt rundt i etasjen for å se om det faktisk var noen, og jeg fant aldri noen. Jeg tror ikke på noen ting. Ikke på noe Gud eller noe sjeler eller noe liv etter døden. Så for min del å faktisk oppleve det selv er veldig, veldig creepy. Jeg heter Finn Kringstad, og jeg var teknisk ansvarlig på kraftstasjoner. Og her har jeg jobbet i litt over 50 år. Og de siste 30 årene så har jeg styrt kraftstasjon, blant annet, og alt teknisk utstyr med bygninger og diverse andre eiendommer som de har. Spesielt kraftstasjon og gamle fyrhuset der ute. Så har det vært litt bevegelse i området, ja. Litt forskjellig som har foregått. Spesielt med den kranen som vi står foran her nå, på turbinen, så har det vært skrutt litt på diverse kraner som ingen andre kan styre med. Her har jo vært låst område, og her er jo kameraovervåkning og alt, så det har vært en del ting, ja. Og jeg har jo gått i området i fabrikken på natta, og jeg har aldri sett på noe lys eller noen ting, og da har det vært mye smelling med dører bak meg, ja. Men jeg regner med at hvis de vil ta meg, så har jeg tatt meg for lenge siden, så jeg ikke har brutt meg så mye om det. Jeg heter Odd Harald Nilsen, da.
og driver et firma som heter OH Design og Kunstsmie. Jeg sto jo her inne, så det en sånn sandblåserkabinetter da, som jeg kan få inn små ting som jeg sto og sandblåste da. Og så plutselig så prikker de meg, tar meg sånn skikkelig på skulderen, prikker på skulderen min. Så ser jeg meg ut, og da står det en i døra her. Og så når jeg sitter her og er alene da, så hører jeg de tramper i gulvet her oppe, og det går folk her da. Så, ja. Kommer en jente en gang, gående rett imot meg, det var på formiddagen, gående rett imot meg, sånn kanskje fra der hvor du står, og så bort til Ambåten der, og så forsvinner. Men de her da, for det at jeg holder på her og jobber, og jeg har jo masse verktøy liggende her. Og jeg må jo gå og hente noe, og så snur jeg meg, så da plutselig så kan skyvlæreren min være vekke, eller en hammer være vekke. Og så kan det gå i 2-3 timer, så finner jeg hammeren min liggende her borte. Ja. Ja. Jeg sitter jo på litt ekstra informasjon her. Og det jo at i tillegg til disse paranormale historiene som funnet på forhånd, så har jeg også klart å fiske opp noen flere. I andre etasje her så har det skjedd litt av hvert. Den mest spesielle hendelsen, det nok av en person som ikke ønsket å stille til intervju. Han hadde vært oppe der og jobbet med noe greier på nattestid eller kveldstid. Og i sidesynet så hadde han sett at noe kom flyvende mot ham. Og det var da et gedigent isolasjonsrør som da kom flyvende i lufta og landet rett ved ham. Okay. Så det farlig her altså. Det sjukt. Okay. Det var mest sannsynlig noen som ikke var fornøyd med det han gjorde der oppe da. Og han som jobber i smia, han har veldig ofte hørt skritt og lyder av at noe i etasjen over. Han vet aldri hva det men han har liksom fornemmelsen av at det noen der. Han har også sett skikkelser, og det spesielt en type skikkelse som går igjen her, som kanskje ikke det man forventer, men de aller fleste rapporterer barn. Av alle ting? Av alle ting. Det flere som har observert en liten jente i hvit kjole. Hun har blant annet her vi nå. Hvis dere ser det skiltet, der det står toaletter. Det en jente som da har kommet bort og spurt hvor toalettet. Flere ganger. Så har jenta gått inn på toalettet. Og den ene gangen så bestemte de seg for å gå etter den jenta da, for å se hvor hun ble av. Men det var ingen på toalettet når hun hadde gått inn. Når vi ankom stedet, så fikk jo jeg og Jenny i oppgave å finne en spot hvor vi kunne ha historieopplesning. Og det vi begynte med da var jo å gå rundt og se på forskjellige ting. Så stoppet vi ved toalettene. Jeg peker på toalettet, og så skjønner jeg ikke helt selv hvorfor jeg føler det her. Men jeg sier til Jenny at jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler bare at her det noen som blir sett som går inn til toalettene. Og Jenny sier, nå fikk jeg frysninger på den dialekten sin, men hun sa jo ingenting mer. Og så gikk vi videre. Og så setter vi oss ned til historieopplesning, og så forteller Eirik oss at det en av de tingene som de opplever her, og jeg ble så sjokkert av det som ble sagt, og det som jeg hadde følt på, at jeg begynte å svette i hendene. Jeg klarte ikke å fokusere på hva vi holdt på med. Jeg ble helt satt ut. Fordi, hvordan skal det være mulig? Nede i kjelleren, det generelt bare det man kaller en uggen kjeller. Jeg ble prikket på ryggen nå. Det var sykt sært. En finger, liten finger. Ja. Ok. Da starter det tidlig da? Starter tidlig. Da foreslår jeg at vi tar omvisningen, og så begynner Jens med opprigg av CCTV og tar med seg sine hjelpere og ruller ut kabler. Så tar vi derfra. Yep. Vi klare? Yes. Let's go!
Det som skal skje nå at jeg har en koffert full av utstyr, og vi skal kjøre et eksperiment med Tonje og Ida foran kamera, og Mari og Mirjana bak kamera. Jeg skal sette opp nå en sirkel med rempodder og K2. Jeg skal binde disse to for øynene. De skal sitte i denne sirkelen. Og så skal jeg plassere en EMF-pumpe og en bamse, Annabelle, en dokke, rett ved siden av dem. Og så skal jeg da plassere samband i hele denne gangen. Og så skal jeg tilbake på HQ, sitte der, mens de sitter med bind for øynene i den sirkelen, og så skal jeg stille spørsmål og se om jeg klarer å få trigget noe til å komme inn i denne sirkelen. For det vi opplever i bygget her at det som her, det drar energi ut av folk. Så hvis vi lokker det med at de kan få mer energi, så må det jo inn i sirkelen, og da må det jo bryte rempodfeltet eller K2-ene. Så vi får se om det her funker. Det er ikke sikkert, men vi prøver. Vi skal bort hit. Vi skal tilbake her hvor ja, hvor vi hadde historieopplesning. Så dere kan lage deres lille teppe her. Så vi skal bare sette oss ned? Ja, sett dere ned med rygg mot rygg. Så skal jeg fikse bind for øynene for dere. Jeg har glemt å ta med bind, så vi må være kreative, og da har vi tørkepapir. Og alle ting. Sånn. Er klare. Poenget med å ha bind for øynene at jeg tror at hvis de mister en av sansene sine, så har de jo kun hørsel å gå på, eventuelt det å bli tatt på eller noe sånt. Men jeg tenker at hvis de mister det visuelle, og det er faktisk noe som bryter denne sirkelen, så kan de bli mer stresset, som igjen genererer mer energi. Så vi får se hvordan dette eksperimentet går. Er du klar? Jeg er klar. Dere som sitter på HQ, kan dere ta og sjekke om det ser bra ut på kamera? Det her går av på grunn av disse. Det er bare samband. Det er ganske spot on det der, altså. Ok, nice. Det jeg også skal gjøre nå, at jeg skal sette... Jeg ble tatt på. Ble du tatt på? Ja. Så fort? Ja. Ok. Hva kjente du? Jeg kjente på skulderen. Ok. Bak på skulderbladet her. Kjente jeg bare sånn... Setter jeg den her. Skal jeg sette en... Nå har jeg satt en rempod helt i enden av gangen her. Så jeg satte en i midten ved siden av dem, og skal jeg sette en på andre side også. Sånn at uansett hvor det her nå enn måtte være, så hører dere oss. Ok, nå sitter de der ute i gangen. Jeg har kommet tilbake til HQ. Jeg har et samband. Og jeg har med meg disse to, som skal sitte her og stille spørsmål med meg. Så jeg tenker at nå får vi skremme dem litt, og snakke gjennom samband, for de kommer sikkert til å skvette. Ja. Ja. Ok. Begge to er klare med bind for øynene. Mari er klar, Mirjana er klar på kamera. Nå vil jeg veldig, veldig gjerne skal gå mot disse to jentene som sitter på et teppe på gulvet. Så dere kan gå bort og ta på den antenna som stikker ut. Det som vil skje da, at dere kan trekke ut energien og bruke det på andre måter. For eksempel å ta på utstyret.
Ved siden av jentene så ligger det en dokke. Vi har hørt at det er en liten jente som blir sett rundt omkring på senteret. Vi har kun lyst til å prøve å komme i kontakt med deg. Egentlig ganske skummelt med den lille jenta som flyr rundt og skal på do hele tiden. Så jeg var litt sånn, har jeg lyst til å møte på, har jeg ikke lyst til det? Det er jo veldig annerledes enn det vi pleier å undersøke. Sånn at det å gå på et kjøpesenter og gjøre det vi gjør, da. Jeg synes det var en morsom greie. Ok, hvis vi bare står litt stille, så bare prøver å høre om jeg hører noe her først. Vi hører i hvert fall bilen ute. Hvis det er noen oppe på lageret her, kan du lage en høy lyd der du er? Hva var det? Nei, det var en lyd der borte i hvert fall. Hva var det? Nei, det var en lyd der borte i hvert fall. Det hørtes ut som det ble lagd på et eller annet. Altså, det hørtes ikke ut som bygningslyd. Liksom. Ja, det hørtes ut som noe som klirret på en måte. Ja, det hørtes som noe ble flyttet på eller liksom rørt på. Ok, jeg skal prøve å gå bort der. Da kommer vi oss bort hit uten å... Ja. Hørtes ut som det var borti her, kanskje? Ja. Oi! Nå var det et eller annet lenger bort her. Driver du og lager lyder her borte? Vi bare stopper der. Jeg vet ikke sikkert, men det kjennes som noen røsker meg i genseren. Ok. Siden. Vi trenger noe kraftigere lyder. Sånn at vi skjønner at det faktisk er noen her oppe. Oi. Hva var det? Det var en kraftigere lyd i hvert fall. Det var ganske Altså det hørtes som noe som... Altså du smalt i et eller annet. Altså med noe sånn metallisk... Oi. Oi. Det var det jeg mistenkte. For nå driver vi og jager lyder. Vi hører noe her, og så kommer det der, og så er det... Ok, vi prøver. Vi går bortover dit. Ok, jeg starter opp termokamera. Se om jeg ser noe på det. Her lurer jeg på om vi kommer til å se mye refleksjoner, for det er veldig mye blanke rør og overflater her. Ja. Ja, det var det jeg mistenkte, ja. Det er nesten vanskelig å se hva man... Ok, vi tusler litt bort, så skal jeg ha kameraet, skal jeg se om jeg ser noe på det. Og det er oss, regner jeg med. Ja. Hvem var som var det? Ida? Jeg beveger meg. Bare flytt på det du, Ida. Hvem er det? Det var så vidt jeg beveget meg. Ja, hva var det da?
Ja, men er det oss, eller var det? Det er ikke noe der som kan lage den Ok, var det Jens? Jeg beveger meg bak nå for å se om det... Ja, men nå flytter det på seg. Er det Ida, eller er det ikke det? Nå står jeg stille. Ja, men gå fremover, Ida. Gå lenger til høyre. Ja, men det er ikke deg. Det rimer jo ikke i det hele tatt. Nei, det er noe annet som reflekterer. Det må være lys i et eller annet. Jeg må se her. Jeg trodde først det var Ida. Det kan fortsatt, altså det kan ha vært Ida, men det så rart ut på kamera. Altså da må det ha vært gjenskinn fra liksom kamera i et eller annet blankt, og så har du på en måte oppført. Altså, Det kan hende, men nå prøvde jeg å flytte på meg veldig ja, og da mye flyttet det ikke på seg. Det var det som var så rart. Nei. Ok. Wow. Var ikke det Mirjana? Mirjana? Nei, det var jo et svært smell bak oss. Jeg trodde det var en av dere. Nei. Dæven! Ja, da er hørselsretninga mye feil. Ja, det var her, for å si det sånn. Det er ikke noe tvil om. Det hørtes ut som noen sparket til en tralla der eller et eller annet. Ja, ja. Det var skikkelig høyt. Altså, det kan da... Den lager jo ikke lyd, da. Nei, det var ikke så skarp lyd. Altså, det var som noen... Nei, det var ikke det heller. Det var skikkelig høyt. Ja, du må vel ha hørt det godt gjennom H6-en, Mirjana? Var det det? Nei, det var ikke det. Nei, det var ikke så veldig metallisk. Det var sånn der mer sånn butt. Nei. Det kom i hvert fall herfra. Det er jeg 100% sikker på. Jeg hørte det veldig godt på H6-en i hvert fall. Var det lyd der borte? Hvor? Borti der. Ja, ikke sant. Altså, det er et eller annet her som vil at vi skal jage det, på en måte. Ja, men det er som rart, for nå kom den lyden herfra. Med en gang vi var på vei til å bevege oss bort herfra igjen, Ja. så var det tilbake her. Når vi har stått her nå, så har det ikke vært noen ting. Det har vært Nei, helt nå stille. er det jo der. Og går vi der, så er det sikkert lyd der igjen. Og så, det blir liksom sånn hele tiden. Ok, vi prøver det samme igjen. Vi går litt bort herfra nå. Men kan ikke vi prøve en ting nå? Kan ikke vi prøve at vi deler oss opp litt? Skal vi gjøre det? Ja. Skal jeg gå da? Eller? Ja, altså, om du og Jens for eksempel går, og så går jeg og Ida. Ja. Men da tror jeg... Hvis jeg og Ida er der, og ja, hvis dere bare beveger litt bort, sånn at vi kommer bort fra det området her. Ja. Ja, vi går litt bortover her. Men jeg er veldig usikker på den der, jeg skjønner ikke hva det kan ha reflektert til, altså. Men her sånn merker jeg en helt annen, at når man går rundt her sånn, så vil jeg veldig ofte titte over skulderen. Liksom titte rundt meg, jeg føler liksom at man blir jaktatt på en eller annen måte. Akkurat den følelsen var verre der borte. Ja, altså det, i området der borte, selvfølgelig der det var veldig mye, men heller i andre etasjen her sånn, det er rør. Ja, det lurer jeg på faktisk om det var. For det startet der, og så jobbet Ja, det hørte, ja. Var det dere? Var det lyd derfra? Hvorfra? Der, men det var sånn bygningslyd, vil jeg tro, altså. Det var kjempesvagt. Det var meg. Ja. Ser du noe? Kom hit og stå foran meg. Se i vinduet. Ser ut som en person i vinduet ved siden av karmen. Ja, rett frem liksom? Ja. Ja, men det er, hva er det her for noe? Det er jo bare en... Ja, det er noe ute. Eller, nei, det er jo ikke det.
Hva er det der for noe? Det ser jo ut som skygge, liksom. Ja, det er akkurat det. Hvis den flytter på seg nå. Ja, da. Hvor er det du ser den, du? Ja, jeg ser den. Men jeg bare, altså, er det på utsida, eller er det på... Kan du kaste et eller annet på de to gutta som står der borte? Jeg vil gjerne se dem løpe vekk herfra. Det må bare være noe... Altså, jeg kan alltid gå og sjekke, altså, bare for å være... Ja. Fy faen, Scott! Hva var det? Shit! Ok. Nå er det noe rundt meg, for å si det sånn. Nå er det dem som opplever masse. Skal vi gå tilbake til dem? Shit, altså jeg skvatt av den første lyden der, altså. Ja, hvor var den lyden fra? Den var rett ved siden av meg. Var det det var? Ja. Ja, for jeg synes den var bak meg. Nei, den var her. Men hva var det andre hoppet ditt? Ja, det var lyd der borte. Ja, fordi du hoppa. Ja. Nei, altså, den første lyden var rett ved siden av meg her. Ja, for jeg hørte den veldig godt, men jeg synes den var bak meg. Nei, den var veldig nærme meg. Ja, fordi du stoppet opp, og så plutselig så hopper du en gang til. Ja, men det var fordi det kom en ny lyd der borte. Vi hører at dere opplever litt ting. Ja, altså, jeg skvatt nå, for å si det sånn. Hva skjedde? Nei, altså, jeg og Jens sto der, og så ser vi noe som ser sånn skyggerar greie i vinduet. Jeg skulle bort dit for å se hva det var. Og så gikk jeg bortover her. Og så kom jeg hit, og så smeller du rett bak meg. Altså, det var her, liksom. Og så gikk det bare noen sekunder, så kom det en nytt smell borti der. Ja, for vi var jo der borte og sa liksom, ok, hvis du er her, så lag en høy lyd, sånn at de guttene blir skremt og løper herfra. Ok. Ikke sant? Veldig bra. Jo, det gjorde du. Nå fikk jeg helt frysning. Men var det veldig kort tid etter han... Altså, det var vel 2 minutter siden. Ok. Ja, noe sånt. Ja. Ja, da, hvis det er tilfellet. Ja, jeg skvatt i hvert fall, for å si det sånn, for det der var nærme. Jeg tror ikke jeg har sett han hoppa, for han hoppa litt tilbake. Ja, men altså, det var så nærme, så jeg var sikker på at nå er det noe et eller annet som treffer meg, liksom. Men hva skjedde med den der... Hvorfor er den borte nå? Er det? Nei, den er der, den. Ja, det er den. Men det er noe på utsida, er det ikke det? Jeg vet ikke. Jo, det er nabobygget. Ja, nabobygget, men hva er det? Det er bare en mørk flekk Ja, på det veggen. ser ut som en person som står der, men Ja, det er det. det er Men bare... det er faktisk bare en mørk flekk på veggen på nabobygget. Why? Ja, men det var det. Jeg mistenkte at det var noe sånt. Debunked! Ja, det så spooket på kamera. Når jeg drev og zoomet inn, så det sånn som Ja, men det ser jo fortsatt sånn ut, da. Ja.
Det er litt spesielt å vandre rundt på et kjøpesenter etter stengetid. Så det er jo en ny opplevelse. Og jeg vet ikke, altså det er litt sånn spesielt. Vi er jo vant til kanskje litt sånn mer sånne nedlagte, skumle bygg. Trangere områder. Litt mer sånn, hva skal vi si, nedlagt type stil. Så et nytt kjøpesenter på en måte er jo en helt annen sjanger, som kanskje ikke gir deg den samme skumle følelsen med en gang. Men det har jo skjedd ting her nede også, så vi har jo hørt noen kjempehøye smell. Og det har jo også skjedd utenom når vi ikke har filmet, uheldigvis. Men det er veldig typisk også at vi ikke greier å fange opp alt på video, så sånn er det bare. Vi kom inn her i går og skulle begynne å filme innklippsbilder til episoden. Og før vi omtrent har satt beina inn døra, så begynner det å skje ting. Så det stedet her, det er en helt annen atmosfære enn det vi har opplevd hittil. Så forventningene mine til det oppdraget her, de begynner å bli ganske høye. Jeg sto oppå, er det lagret det het, tror jeg, sammen med et par-tre andre. Sto og scrollet på mobilen, for vi hadde noen pausegreier akkurat da. Tittet fort opp, sånn, fordi jeg så noe i sidesynet, liksom. Så jeg mener det var noe som gikk der. Jeg trodde det var et teammedlem, men det var ikke det. Det å få de historiene her da, om at det er så mange fysiske manifesteringer, at folk ser ting og tang. Altså, det er jo ofte man får høre disse historiene, men det er jo ikke alltid de på en måte stemmer, kanskje, like mye som de blir fortalt. Og når vi kom inn her, og nesten, altså bokstavelig talt, nesten med en gang vi hadde kommet hit, så begynte jo folk å oppleve ting. Altså, de begynte å se ting, vi begynte å høre lyder, vi begynte jo å oppleve disse tingene som ble fortalt. Vi hadde jo en opplevelse hvor vi satt midt i senteret her, og vi styret med kameraer og rigging og alt mulig rart. Og så sitter jeg og Frank på en måte og ser litt mot en butikk. Og så plutselig ser vi en mann som går forbi en søyle, og så forsvinner. Og jeg ser jo på Frank, så du det jeg så? Han bare, ja. Så det var jo, altså, nei, det er sjukt, og det er jo flere i teamet nå som sier at de har sett det samme. Eller kanskje ikke akkurat den situasjonen da, men at de har sett fysiske manifesteringer andre steder på location. Så altså, jeg håper jo bare at vi har fanget det her på kamera. Det er det vi er ute etter. Dokumentere ting som alle kan se og høre. Hallo? Ja, greia. Hallo? Jeg heter Sara. Så er jeg med meg Jens og Jenny. Vi har kommet på besøk. Det har vært hyggelig å hilse på den som er her. Med forbehold at du ikke skremmer livsskitten ut av oss. Det var halsen min. Hæ? Det var halsen min. Igjen. Dunk. Jeg glemte helt hva jeg skulle si. Men vi gjør sånn. Faen, jeg ble jævlig tung i pusten her inne. Ja, det var det jeg skulle si. Hæ? At jeg sleit med det samme skjedde på omvisningsrunde. At det ble... Ja, jeg driver og trekker. Det var liksom når vi kom innenfor kanskje halvparten av... Det er en guffen følelse her, altså. Det er en sånn overvåka følelse. Men det er en helt annen stemning nå enn når meg og deg og Geir og Tonje var her igjen.
det er ikke ekkelt her hele tiden. Det er Nei, bare, men det er det nå. Ja, det er bare innimellom. Ja, det er veldig tung luft der inne nå. Jeg har tatt med litt ting til deg. Så vi kan kommunisere litt bedre. Det er ingenting som kan skade deg eller som er noe farlig. Det er bare... Det gjør at vi kan prate med deg. Og som du kanskje skjønner, så er det ikke så lett for oss å... Ja. Ha en vanlig kommunikasjon. Skulle gjerne gjort det, altså. Men det er ikke så lett. Jeg tenker den. Nei, det var jo helt feil. Oi, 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 oi. Lyd der borte fra. Og en lyd bak der. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Det er så... Det er bil. Eller ventilasjonsanlegget. Ja, nei, jeg så noe... Ja, nei, det er sikkert det samme greia som jeg reagerte på i stad, som vi fant ut var kameraene som lagde sånne der lys på veggen. Som... Ja. Eller så reflekterer det fra noe annet her. Ja. Det er nesten så ille her at jeg tror faktisk ikke jeg tar på meg headset med H6 nå. Jeg tror jeg trenger bleie. Lyd der borte. Men det jeg tenker jeg skal gjøre er å ta noen fullspektrum... Var det kameraet som skulle ta på? Ja. Jeg skal ta på noe... Det hadde vært kjempekult om du klarte å vise deg på kamera. Det er litt viktig å ta flere bilder fra samme vinkel, så man har noe å sammenligne med. Statiske. Der? Det virker på kamera. Hei! Var det deg? Klarer du å gjøre det igjen? Det var ikke kalibrering, da. Det kan være. Har den der kalibrert seg? Det har jeg ikke sett etter. Det kan ha vært det. Den gikk over alle pinnene i hvert fall. Altså, jeg tenker jo at her... Så er du rett ved siden av meg nå, Jens. Nei, jeg står bak deg. Står der bak. Ok. Jeg trodde det var deg som tittet over skulderen min for å se på bildene. Jeg har stått her hele tiden. Var det deg jeg kjente på akkurat nå? Som jeg trodde var Jens? Kunne du være så snill vise oss det på instrumentene? Jeg skal bare dobbeltsjekke om det ikke er noe her. Jeg tror at det på en måte det som er der, eller det som var der, eller hva nå enn det var, jeg tror at det på en måte driver og bygger seg opp. Det virket som at det trengte mer tid til å liksom få samlet energi og gjøre ting. Så det jeg tror at vi kanskje kan ha gjort nå, er jo å bygge opp energien til neste gruppe som skal dit.
Det håper jeg virkelig da. Ja, jeg også. Jeg tror man bare må være tålmodig i museet. Herregud, det ser ut som Sara skal på ferie med den jævla kofferten. Jeg er jo på ferie. Er det ferie? Det er ferie. Nei. Jo. Jeg synes vi bare slapper av og tar det rolig. Det er jo ikke noe stress. Du har sett deg i det jævla boblebadet ditt. Da skal vi ha det litt gøy i dag. Jeg har fikset et lite hemmelig opplegg, for nå må vi overraske Eirik for en gangs skyld. Så jeg har ordnet en deal med påskeharen, så vi skal ut og lete etter egg. Kult! I knew it! Så haren har vært på loftet her, på lageret, og gjemt unna litt grann godt på en sånn flott lørdag som dette. Vi måtte prøve å finne på noe for å ha en overraskelse for Eirik på denne turen også, når han har drivet og ødelagt for oss hele tiden. Ja. Frank hadde jo lagt opp en egen greie den ene dagen, som skulle foregå på lageret i andre etasje. Og da hadde han da selvfølgelig lagd påskeeggjakt på påskeaften. Så folk løper rundt som hodeløse høns for å finne disse eggene. Found one. Egg. Det er ikke egg. Det er fjær på den. Jeg tror ikke du vil ha innhold i det i så fall. Herregud, du har allerede finnet. Du har allerede finnet. Funnet egg. Vi har funnet 2. Ja. 3 egg! Hæ? How? Jeg vil også finne! Skal vi se. Got one! Jeg ser et! Woo! Men her skal jeg spise i hvert fall. Jeg fant en nisse da. Det var feil høytid. Jeg fant et egg! Oi! Nei, men hva faen, Jens? Jeg vil også finne! Ikke ta alle eggene! Da skal vi åpne litt egg. Da kan vi begynne med produsenten. Han kan få det første egget. Vil jeg åpne det? Vær så god å åpne. Vil jeg det? Ja, vil du det? Jeg vet ikke hva jeg ser oppi. Jeg håper det er sånn der Hvis du har puttet pop-up-greie. sololappen min oppi her nå, så kan du gå og ta deg en bolle. Jeg har ikke lyst på bolle i dag, egentlig. Bare å ødelegge. Det er ikke sol. Det er masse troika. Tusen takk, påskehare. Han sier vær så god. Da er det jo 2 egg som det kanskje kjentes ut som det var litt lite i. Så Tonje og Sara kan åpne Var hvert mitt sitt egg. også tomt? Solo. Da er det bare å åpne og se hva som er. Men du har hatt solo. Frank har LSK ostepop til deg. Frank har LSK ostepop til deg. Good one. Skal vi se, da er det jo bare ett egg igjen da. Det er bare kaffen igjen, da.
Hva kan være oppi der? Det er kaffepulver, så vær litt forsiktig når du åpner. Der ligger det en lapp. Fy faen! Du skal på solo! Der ble det solo på Mari. Unnskyld, jeg ler. Faen! Ok, nå liker jeg påskaren likevel. Ikke fikk jeg noe egg, eller jeg fikk egg, men ikke fant jeg noe egg. Og så havner jeg på solo. Er det takka jeg får? Vær så god. Vil jeg ikke ha trøyka, vær så god. Nå ble jeg nervøs. Fy fader. Det her var urettferdig. Kan jeg velge hvor jeg skal på solo? Det skal du få lov til. Yes! Men du må bevege deg minimum 3 etasjer. 3? Men ok, så jeg skal på solo i dag, jeg. Det skal du. Ja. Bare vent. Bare vent. Men Eirik har jo et hemmelig opplegg selv da. Så det er jo ikke over Jeg tror ikke enda. vi er helt trygge, Mari. Nei, jeg tror ikke det. Velkommen til siste dag her på Devoll-fabrikken. I kveld så skal vi utfordre oss selv enda mer. Det blir flere eksperimentrunder som Sara har satt opp. Flere har meldt seg på frivillige såkalte delsolorunder, hvor de skal være i et område alene, men ikke alene i etasjen. I tillegg så har jo jeg da blitt trukket ut i dette teite påskegreiene, hvor jeg da må gå på solo. Ikke fant jeg påskeegg, men solo det må jeg på. Så jeg skal da gå på solo her i museet. Det er det siste som skjer i dag. Jeg må vente til det blir mørkt, så det faktisk blir litt stemning. I tillegg så er det ikke bare jeg som skal på solo, men det var dere kanskje klar over. Siden jeg allerede har blitt trukket ut, så skal jeg trekke ut hvem som skal på solo. Og jeg skal også bestemme hvor dere skal. Er dere klare? Yep. Vi har vel ikke noe valg. Sånn passe. Ja, det er egentlig det. Men det er jo litt urettferdig at du skal bestemme da. Ja, det er jeg som har blitt trukket, så da er det min tur til å trekke. Ja, men du fikk jo velge selv hvor du skulle på solo. Ja. Ja, det er litt urettferdig, ja. Nei, jeg tar den der. Denne konvolutten avgjør skjebnen til den personen som dessverre må gå alene i kveld. Og i den konvolutten her så står det Tonje. Yay! Kanskje. Jubler faktisk. Hva sa jeg? Ja. Yes. Yes. Du skal få lov til å gå på solo. Ja, si det da. Eller skal jeg Smia. bestemme? I Smia. Det vil si både første og andre etasje. Grunnen til at jeg har valgt solo her inne på museet, det er rett og slett fordi at en i teamet allerede har sett en skikkelse her. Klart og tydelig som om det skulle vært en person. Jeg har selv kjent på kroppen på uspesifikke tidspunkter, altså helt tilfeldig, at det er et eller annet her, men jeg vet ikke hva. Så min oppgave i kveld blir å finne ut om eventuelt Ole Andreas går igjen her, eller om det eventuelt er noen andre som oppholder seg her i museet. For din del, Tonje, så blir oppgaven å finne ut, eller i hvert fall prøve, å finne ut hvem det er som driver og vandrer rundt oppe i andre etasje. For der er det flere som har hørt skritt og lyder fra etasjen over, når de har vært i smia eller i keramikerverksted. Så hvis du klarer å finne ut hvem som er der oppe, så tror jeg det er noen som blir veldig glad. Da får vi prøve på det. Yes. Men før den tid så skal vi på etterforskningsrunder, og vi skal eksperimentere med ulike tekniske eksperimenter med utstyr og diverse. Så tenker vi bare gjøre oss klare til å gå ut med et pang. Skal vi kjøre i gang? Yes. Let's go.
Hei. Kanskje. Hvor? I andre etasje på det som nå lager, så sitter det ei jente som heter Jenny I en stol. Hun har på seg en lydopptaker som kanskje klarer å høre stemmen din hvis du snakker. Hun har også med seg et slags kamera som kanskje klarer å fange deg. Eller ikke fange deg, men vise deg for henne. Så hvis du har mulighet til å stille deg foran Jenny, så kan hun kanskje se deg. Hvis du ikke har mulighet til å vise deg, så kan du prøve å snakke, for da kan hun kanskje høre deg. Nå har jeg hørt gjennom spiritboxen en god stund, og det har vært helt stille. Ingen radiosignaler som kommer gjennom heller. Bare mer støy. Det den klokken der. Okay.
Jeg tenker, her kan vi prøve å se. Har du PM-en? Tror vi må snakke ganske høyt her, Ja. for at kameraet da, som skal høre det også. Ja, men jeg tror mikrofonen fanger opp. Setter PM-en her, for å se. Ja, den funker. Er det en hva het han igjen? Ole? Ole Andreas. Er det en Ole Andreas her? Hvis du er her, så vil jeg veldig gjerne at du snakker gjennom den her. Da trenger du bare å snakke høyt, så kan du for eksempel si hei! Vi har jo ei i teamet vårt som har sett deg, antageligvis. Så jeg vet ikke om du fortsatt er her, eller om du bare er her innimellom. Det var dunk. På trappene. Kan du fortelle oss hvor i bygget du er? Snakk så høyt du bare kan. Men jeg vet ikke om vi tar sjansen på å gå inn der i tilfelle vi blir låst inne. Ja, det var det, ja. Ja. Bare husk at den døra må være åpen, for det er smekklås på den, og vi får ikke Vi kan bare stå her, da. Er det noen som er i det rommet som jeg åpnet døra til her nå? Jeg synes jeg hører PM-ben, men det er jo støy, sikkert. Ja, det tror jeg ser, for det... Jeg tror faktisk vi greier å høre. Nei. Går den? Nå går den. Nå hører jeg den. Ja, han blinker jo så bare det her jo. Og så ga han seg? Ja. Ok. Hvis det er du som får det instrumentet der nå til å lage musikk, kan du gå foran en gang til? Nå skremte vi det vekk. Det er merkelig, altså. For hvis det er trekk, så ville det jo vært litt konstant. Ja, men da går det hele tiden. Ja, men det er det jeg mener. Det sa jeg, hørte han. Og så slutter den når vi kommer hit? Ja. Der. Ok, er det du som får det der til å skje? Kan du gå bort fra den igjen? Gå bort fra den sånn at han ikke lager musikk, ja. Ok, hvis det er du som greier å påvirke det instrumentet der nå, greier å få den til å blinke 3 ganger etter hverandre, kort 3 ganger, og så ikke noe mer. Den var spot on, den var spot on. Ok, takk for det. Greier du, jeg ser du får den til å blinke noe, greier du 5 ganger? Ja, det var litt for mange. Det er også for mange. Altså, jeg vet ikke om du prøver. Det var 6. Jeg telte 5, jeg da, men... Ok, jeg telte 6. Jeg telte 5 i sted også. Ok, men ok, hvis det er du som greier å påvirke den der, ikke gå bort til nå på en stund. Bare gå bort fra den, sånn at vi vet at det er du som gjør det. Gå bort fra den nå, sånn at han blir stille.
Det var klokken. Ja, man ble stille. Da ble jeg stille. Nå ble den jo helt stille. Å, fy faen. Hva var det for en lyd? Hva da? Det hørtes ut som en tåkelyd. Hæ? Fy faen, jeg fikk frysninger da. Det hørtes ut som når du starter en talkie, sånn som de talkiene vi har. Jeg hørte ikke det. Jeg synes det hørtes ut som skrapelyd, altså sånn. Jeg synes det hørtes ut som knitring. Ja. Hørtes ut som sånn Det var dunk. Var det dunk? Jeg hørte dunk. Hæ? Hva var det? Oi, det var Men stemme. den er tåke. Du har walkie-talkie på deg. Ja, det har jeg jo. Da var det jeg hørte da. Ja, men har de snakket inn? Ja, jeg hørte jo stemmer. Det er Eirik. Ok, det hørte ikke jeg. Herregud. Hei! Hvem var det som sa hei nå? Hørte du som en mannestemme? Var det en mann som prøvde å si hei? Toalett. Eirik. Kan du prøve å si hallo? Det jeg tenker er at vi kanskje bare skal spasere litt rundt. Bare for å se om vi fanger opp noen stemmer mens vi går. Jenny? I all verden. Ja, det var, Husker du Jenny? det var Jenny som så... Ja. Og det var akkurat her, forklarte hun meg. Ja, men hun fortalte at det var her, midt Ja, mellom. det var Eller var det her. der? Ja, det var der. ok. Jeg trodde du sa det var der. Husker du Jenny som så deg? Viste du deg for Jenny? Det var vel egentlig relativt stille. Vi fikk vel kanskje noen få ord gjennom radiosjekken som vi trodde kanskje kunne være noe, men det var en del radio. Historie var litt spesiell. Ja, den var litt tydelig. Og så Jenny. Ja, Jenny. Det er jo... Hvorfor skulle du si Jeg Jenny? hørte ikke det, så jeg kan ikke Så relatere den til det. hørtes veldig tydelig ut. Ja, den gjorde det. Og så var det litt sånn mumlete Frank, men det kunne ha vært radio. Ja. Jeg tror, nå som de på en måte begynner å lære seg å vite hvordan de skal kommunisere med de forskjellige tingene, så tror jeg og håper egentlig at det eskalerer for din del når du er alene. Kamera går. Da har jeg kommet meg inn i smia. Jeg skal på solo. Det har jeg gruet meg veldig til. Men det føles foreløpig ganske greit. Men det er klart, her nede er det lyst og fint. Jeg har bare med en rempod. Men jeg tror rett og slett at jeg begynner med å gå opp. For jeg tror det er skumlest. Og sette fra meg rempoden her. Så går jeg en liten runde først, tenker jeg. Vi skal vel bli her en liten stund, så.
trodde jeg var åpen. Litt sånn ubehagelig er det å gå rundt her i og med at det er såpass mørkt, og jeg er helt alene. Kanskje. Det vet jeg jo ikke, da. Men jeg tror jeg setter meg ned litt her. Da er jeg på solorunde inne i museet. Jeg har med meg en PMB som jeg tenkte jeg skulle sette ut her foran det statiske kameraet som står der. Så jeg skal bare sette den på gulvet. Da er den satt på. Så jeg tenker at jeg først bare går litt. Tar inn feelingen. Se om jeg merker noe. Her er det jo da en byste av grunnleggeren. To byster, faktisk. Eller, jeg vet ikke om den bakerste er også, men... Jeg vet ikke, jeg ser ikke noe navn. Men det er litt mørkt her da, så det er ikke så lett å se. Jeg vet ikke, jeg ser ikke noe. Jeg vet ikke, jeg ser ikke noe. Jeg vet ikke, jeg ser ikke noe. Jeg heter Tonje, og jeg har kommet hit for å prøve å finne ut, for det er noen som jobber under her sånn, som innimellom hører at det er noen som går i den etasjen som jeg er i nå. Og de lurer på hvem det er. Så jeg tenkte hvis du har lyst til å komme og snakke med meg, så kanskje vi kunne gitt dem et svar på det. Det er flere måter du kan gjøre det på. Du kan selvfølgelig snakke til meg. Da må du snakke høyt, sånn at jeg kanskje hører det. Eller så kan du banke, sånn som det. Eller så kan du bruke den som jeg har satt på bordet der. Og hvis du går i nærheten av den, så vil den da lyse og lage litt lyd. Så hvis du får til det, så kan vi kanskje klare å ha en samtale.
Der var det veldig mye banking. Det var skikkelig ekkelt. Og jeg tror det hørtes ut som det kom nedenifra. Hvis det var du som banka, kan du gjøre det igjen? Det er ingen som er og banker på døra i smia. Jo, det er det faktisk. Da må vi gå ned. Ok, da var det ikke paranormalt. Det var Jenny. Det er jeg egentlig litt glad for det var høy bankelyd. Men jeg føler jo egentlig at det var veldig rolig oppe. Sånn at jeg har lyst til å prøve å sette meg litt nede, og så se om jeg kan høre de. Der synes jeg hørte noe. Men jeg må bare lukke dørene. Eller dørene, var den igjen? Nei. Sånn som det er nå, så... Klart, altså, det er jo ubehagelig å gå rundt på et sted alene og stille spørsmål. Man forventer jo egentlig ikke å få noe svar. Så de gangene da hvor det plutselig skjer noe og man får svar, så kan det jo bli litt ubehagelig. Dette er første gangen jeg har vært på en solorunde så lenge av gangen, og at jeg har turt å stille spørsmål på den måten jeg har gjort nå, og vandre rundt. Så personlig så har jeg vel kanskje slått min egen rekord med solo akkurat nå. Så hvis jeg plutselig skulle avbrutt i dette øyeblikk, så har jeg fortsatt klart det lenger enn jeg har klart før. Men foreløpig så går det fint. Er det noen andre enn Ole Andreas Devold som er her? Jeg skal innrømme at det er litt mer ubehagelig å være i den delen her av museet, men det kan også være fordi at det er litt mørkere og trangere. Så det er på en måte litt mer sånn, du føler deg litt mindre komfortabel med å være alene jo trangere det blir på en måte. Der kom det lyd. Var det du som lagde den lyden nå? Hvis det var du som lagde den lyden, kan du gjøre det en gang til? Kan jo hende det er noe sånn... Altså, det er jo et gammelt bygg. Det kan jo være kneppelyd fra hva som helst, egentlig. Det kan være... Ja, hva som helst.
Er det noen her, egentlig? Ja, Det er jo det store spørsmålet. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Nei, det Ikke som vil vise seg eller snakke med oss, i hvert fall. Nei, det har vært veldig stille og rolig. Det har det. Absolutt. Men jeg gikk inn med respekt, det gjorde jeg. Ja. Og fortalte at det er imponerende å se hvordan disse maskinene faktisk så ut, og hvordan de er satt sammen. Og det er helt utrolig, egentlig. Det er det. Men gratulerer med vel gjennomført. I like måte. Imponert. Vi klarte det. Vi klarte det. Devoll-fabrikken, den var svær. Den var kul. Det var veldig mye forskjellig der. Jeg hadde kanskje ikke forventet at de laget et kjøpesenter inne i en svær fabrikk. Så det var kult. Altså, vi har jo aldri undersøkt et kjøpesenter. Og så fikk vi museum på toppen av det, maskinrom, diverse ting. Jeg synes det oppdraget var kjempekult. Det var jo ganske spesielt å undersøke på et kjøpesenter når det var mørkt ute, og det var ingen andre mennesker enn vi som var til stede. Det er jo noe vi ikke har gjort før. Så bare det i seg selv var jo utrolig kult. Det å etterforske på sånn plass, altså, du blir automatisk å tenke på at ok, ikke gammelt, slitent hus, det kan det ikke være noe liksom. Der er det jo striksklær og turklær og sånne ting, men det er det som er spennende, at du vet jo aldri hva du faktisk kan finne, selv om man er på sånne områder som man ikke ser for seg skal ha noen type energier i seg. Så det å gå rundt her sånn, det var noe nytt. Selv om jeg har jobbet på storsenter og gått på storsenter etter stengetid, så var dette en helt annen setting og mye mer morsomt. Jeg har ikke følt på noe ubehag der, på noe som helst måte. Så alle som er der, både kunder og ansatte, trenger ikke å være redd for noen ting der. Utifra våre undersøkelser så tror ikke jeg de har noe å bekymre seg for. Om det er noe som er igjen der. Det virker som at det kan være det, men jeg tror ikke det er noe som er farlig. Eller noe som har lyst til å gjøre noen ting eller være til bry. Jeg tror det bare er noe som henger igjen av en eller annen uforklarlig grunn. Det oppdraget her så har jeg hatt mer paranormale opplevelser enn jeg har hatt på de andre oppdragene til sammen. Altså, det kunne jo ikke vært så mye verre, egentlig. Fort deg og forrikker ut. Ikke slipp meg, ikke gå fra meg. Jeg trenger lys, og det her er bare for jævlig. Jeg kommer til å dø. Alt man kan si at det er et ekstremt creepy sted. Når det høres ut som at noen løper mot deg, da løper jeg jo. Det her er ikke lett. Å, fy faen! Det her er intenst, altså. Nei, fy faen, det er så ganske ut. Å, fy faen. Jeg klarer ikke mer. Det her er bare for jævlig. Det er kaldt, det er mørkt, det er... Ja, du får ståpels. De blinker inn, og meg og Jens ser på hverandre bare, hva skjer nå? Siste oppdragene, og jeg ante jo ingenting. Vi skulle bare følge etter den som kjørte først. Du vet ikke når du får spise, du vet ikke når du får drikke, du vet ikke når du får stoppe, du vet ikke hvor langt du skal, du vet ikke hvor du skal. Hvis jeg hadde blitt trukket ut til Solo på det siste stedet her... Jeg hadde pisset på meg. Å, fy faen! Det her kan umulig være tilfeldig.
pelsen står på kroppen min. Nei, jeg stopper bilen, jeg vil ikke være med. Hvis det nå er det jeg tror det er, så kommer jeg til å mest sannsynlig trenge bleier. Kan du prøve å begynne på den høyre siden da, sånn at den røde lyser først, og så kan du ta den grønne etterpå. Og så den grønne. Gå.